Hei, Kristian. Hva er det som har skjedd med deg? Hva mener du? Du ser jo ikke helt bra ut, Kristian. Jeg føler meg kanskje litt stressa, overstimulert og sliten i øynene. Hva kan det komme av da? Har du gjort noe spesielt i det siste da, som kan være årsaken til det? Har jo vært mye å gjøre i det siste. Jeg har masse videomøter i Teams de siste ukene. I dag har jeg for eksempel vært i 4 videomøter etter hverandre. Der har vi det. Noe sier meg nok at det kan være problemet. Mulig du har rett i det, Alexander. Håper det er årsaken. Jeg tror det, Kristian. Jeg tror det.